Da kan vi ønske velkommen til Sognehallen, hvor hjemmelaget Florø tar imot strømmen til denne lørdagens treningskamp. Det er to lag som da begge er hjemmehørende i Obos-ligaen, og det er to lag som så langt denne vinteren har begge har møtt Lillestrøm faktisk, og Florø spilte da 1-1 mot LSK i LSK-hallen for to uker siden, mens Strømmen tapte 4-0 for samme motstander for ei uke siden. I mellomtida har da Florø spilt 1-1 mot sin nabo, som er Sogndal. Og Sognehallen ligger da, som da de fleste sikkert skjønner, i Sogndal. Og vi skal da gå gjennom de to lagenes lagoppstillinger, og det starter vi da med hjemmelaget Florø, som har Jakob Storevik i mål. En prøvespiller på høyrebekk som heter Josak, han er på prøvespill fra Stryn. Mens Vegard Gjermundstad, Simen Reksten Solheim og Christer Husa utgjør resten av forsvarsfireren. Trion på midten for Florø i denne kampen. Torje Naustdal ligger sentralt, mens han har med seg Peter Aase og prøvespiller Vebjørn Høynes fra Eid i indre løpeposisjon. Foran for Florø er det også en prøvespiller i danske Lorent. Og så er det færøyske Patrick Johannesen og Badou som utgjør den siste to tredjedelen av spisstrioen. For gjestene Strømmen så står Stian Bolstad i mål. Bekkerekken består da fra høyre av Haugesund innlånte, skal vi si det. Prøvespiller fra Haugesund, Sverre Bjørkjær, skal vise seg fram for Strømmen, i hvert fall i en omgang i dag. Midtstopperduoen i dag for de grå og røde er Christian Jahr, Johannes Grøtlin, og ute til venstre spiller Thor Lange. Midtbanefireren Petter Mathias Olsen, Øystein Vestfaten, Mathias Blårud og Emil Silnes. På topp for Strømmen, Magnus Solum og Martin Trøen. Det betyr at for de som kjenner disse to lagene, så vet dere at det er noen forfall i begge mannskap. Mangler hele 7 spillere Florø, blant annet kaptein Runar Hove. Og hos Strømmen så spiller heller ikke da Mustafa Akrifi, Anders Disterud, blant annet. Espen Olsen sa før kampen at begge de to nok ville spilt hvis dette hadde vært en seriematch, men det tas ingen store sjanser i januar. Dagens kamp skal ledes av Erlend Lerheim. Han representerer Kaupanger, og da er vi hvert øyeblikk klare til å sette i gang her i Sognehallen, og det er gjestene Strømmen som står klare med ballen. Og der er vi i gang i Sognehallen. Strømmen med ballen fra start. Har jo da solgt Steinar Strømnes til Stabæk denne uka. Ble klart i går at Strømmens kaptein kommer til å spille de tre neste sesongene i Stabæk. Slås det langt fra Jahr. Her Solum går vel ut til et hjørnespark for Strømmen. Det ser det ut til at det er Petter Mathias Olsen som skal ta seg av. Det er det jo ikke, det er Thor Lange. Svinges det inn. Så er det Peter Aase, og så er det Florø som setter i gang. Badou. Det er ankeret Naustdal som sikter mot venstrebekk Husa, men den blir for lang. Prater han nå?
Er det prøvespiller Bjørkjær som kaster Martin Trøen. Det et strømmelag som har startet oppkjøringen med to tøffe matcher. Først møtte de Vålerenga. Det ble tap 3-0. Så ble det da 4-0 for naboen Lillestrøm forrige helg. Det da Sverre Bjørkjær som han har vel da 16 toppseriekamper for Haugesund, høyrebekken. Men sliter med å spille seg til fast plass. Og kan det være en mulighet at han blir strømmenspiller denne vinteren. Så vet jeg, Christian Jahr som har i hvert fall foreløpig overtatt kapteinspinnet etter avgangen til Strømnes. Strømmen som triller mest ball innledningsvis. Er det Petter Mathias Olsen som får den ute på kanten. Bjørkjær legger inn. Det stunda fra prøvespiller Jusak hos Flora. Her er den ene tvillingen Åse. Det er da Peter som starter kampen. Broren Stefan, han starter kampen på innbyttebenken. Her er det Stian Bolstad som banker den opp i halvkonstruksjon, og da blir det en dropp fra dommer Lerheim. Stoppertrioen til Florø i dag, det jo da Vegard Gjermundstad og Simen Reksten Solheim. Nevnte jo to av spillerne på fraværslista til Strømmen i Diserud og Akrifi. Mangler også Antonesen, som dessverre har skadet korsbåndet og er ute for hele sesongen. Og heller ikke Ulrik Ness er klar for spill, hviles i dag. Er det Petter Mathias Olsen som setter fart med ballen? Ser vel ikke ut som han hadde fart nok til å passere Reksten Solheim. Men en god involvering av Petter Mathias Olsen, som også spilte en god kamp mot klubben han da egentlig tilhører, Lillestrøm, for en uke siden. Han er jo lånt ut til Strømmen i hele 2018, Petter Mathias Olsen. Slås inn et nytt hjørnespark. Kommer ingen Strømmen-spillere ordentlig på den ballen. Jahr har ballen, men en misforståelse med Olsen fører til at Florø, i hvert fall i første omgang, får kontroll, men mister den igjen. Gjør en god gjenvinningsjobb der Petter Mathias Olsen. Vinner også et innkast. Flore som kaster langt, ender det med at gjestene Strømmen vinner den ballen. Har jo da med seg Paul Steffen Andresen på innbyttebenken i dag. Strømmen er planen at han skal få spille en halvtimes tid i løpet av matchen. Det er jo hans første opptreden i 2018. Strømmen vinner igjen ballen høyt i banen. Et lite trykk fra de grå og røde nå. Er det Bjørkjær? Finner Olsen. Får tilbake ballen Bjørkjær. Så mister Vestvatten
Den, da det Florø som kan komme I et angrep. Der jo Florøs prøvespiller Vebjørn Høynes litt for tøff I duellen med Johannes Grøtlin. Jeg slår opp mot Trøen. Silnes som blir blokkert og et nytt hjørnespark for gjestene det tredje så langt I kampen. Det vel Emil Silnes som skal ta seg av det. Her kommer hjørnesparket. Og der det 1-0 til gjestene. Litt usikker I farten hvem som sist på den. Man får stå helt alene. Feilberegner totalt der Jakob Storevik. Lurer på om det kan ha vært Johannes Grøtlin faktisk som satte inn ledemålet for Strømmen. I hvert fall det 1-0 til Strømmen I det vi har spilt snaut 10 minutter av oppgjøret. En meget stor feilvurdering av Florøs keeper på den corneren fra Silnes og Grøtlin hadde en svært enkel jobb med å sette inn kampens første mål. Strømmen som fortsetter å trykke på. Det Bjørkjær. Solum finner spisspartner Trøen. Han får ikke gjort noe med den I første omgang. Det I stedet Olsen som vinner tilbake. Så kommer Bjørkjær. Han prøver skuddlykken han. Blir blokkert. Strømmen fortsetter å trykke på Florø. Kristian Jahr diagonalt mot Selnes. Det ender med et frispark til Florø og prøvespilleren deres, Jusak. Estlender som har eller spiller for Stryn. Skal vise seg fram I Florø denne lørdagen. Her det Kristian Jahr som får litt juling, får også et frispark. Vant for så vidt duellen Strømmen kaptein, men fikk ikke gjort så mye mer med ballen. Og fikk et helt korrekt frispark av dommer Erlend Lerheim. Thank you.
Ja, det har vært lite hjemmelaget hatt å by på så langt. Det har vært strømmen I hele åpningskvarteret av denne kampen, og det også strømmen som dermed fortjent leder 1-0. Har vel ikke skapt mer enn en stor målsjanse. Den var til en hel gedigen. Det var da Martin Trøen som plasserte den over målstreken, ikke Grøtlin som ble meldt tidligere. Målsniken Martin Trøen. Høres jo I utgangspunktet også mer riktig ut. Han skåret da strømmens første mål I 2018-sesongen. Det har jo ikke stått på sjanser tidligere. Skapte flere store sjanser mot Vålerenga I kampen som endte med tap 3-0. Og på stillingen 0-0 mot Lillestrøm I LSK-hallen så var strømmen to ganger alene med keeper uten å score, blant annet Trøen. I dag har laget vært mer effektivt, utnyttet den ene sjansen de har fått. Fortsetter å presse på. Kommer seg ikke ut av egen banehalvdel Florø for øyeblikket. Det Naustdal som vinner ballen, og da det Petter Aase som kan sette fart. Ta med seg Badou. Det Husa som slår diagonalt mot prøvespilleren Laurent. Jeg vil si det var det ikke, det var prøvespiller, men det var Josak, estlenderen på høyre bekken til Florø. Der det Christer Husa som fører oppover, blir blokkert av Blårud. Det midtbane kollega Vestvatten som får et frispark. Og strømmen kan igjen flytte opp laget. God åpning av strømmen. Vært det klart beste laget. Det lenge igjen, og Florø har vist I begge sine treningskamper så langt at de har evnen til å komme tilbake. Lå under 1-0 mot Lillestrøm, da utlignet Badou. Kampen endte 1-1, og det samme skjedde mot Sogndal for en uke siden. Da ledet Sogndalene 1-0, men nok en gang var det nummer 19. Badou som utlignet for de blåkledde. Fått flyttet og spiller litt høyere opp nå. Kommer Husa. Patrick Johannesen, den færøyske spissen. Klarer ikke helt å få kontroll på ballen der. Kommer fra B-36 Torshavn og ble signert nå rett før oppkjøringen og den første treningskampen ble spilt. Den vinner Grøtlin. Det Christian Jahr og Sverre Bjørkjær som kan trille litt ball. Florø har trekt langt bak på banen. Sklir litt av foten til Blårud, den ballen. Ender da med at Florø overtar ballen inn av. Badou vinner den I lufta. Men Grøtlin våken som andre forsvarer og rensker unna.
Grøtlin klarerer unna opp til Solum, som får vente opp. Beholder også ballen, i hvert fall litt av stønn. Vinner Florø tilbake. Grøtlin som setter fart med ball. Nærmer seg boksen til Florø. Da mister han litt kontroll på ballen og ender med at Jakob Storevik kan spille ut fra eget mål. Florøs keeper som nok må ta på seg skylda for Strømmens ledemål. Feilberegnet stygt i feltet på corner og gjorde det enkelt for Martin Trøen å gi Strømmen ledelsen 1-0. Slås det i bakrom mot Johannesen. Ja, han var i offside. Tror det var en riktig avgjørelse. Tror faktisk begge de to spillerne, både Høynes og Patrick Johannesen, var noen små centimeter i offside i det ballen ble slått igjennom. Slås langt igjen mot Husa. Han prøver å finne Badou, men treffer ikke helt med headinga. Omar Diaby er jo mannen som har stått i mål for Strømmen så langt i vinter, stort sett. Han er ikke med her. Han er hjemme og pakker og kommer sannsynligvis tilbake som Strømmen spiller. Skal vel da sannsynligvis utgjøre keeperduo med Stian Bolstad. Fjellhamar-gutten som har fått noen kamper på Obos-nivå for Strømmen. Men foreløpig ikke klart å etablere seg som en første keeper for strømlingene. Badou som vinner ballen høyt opp i banen for Florø. Sliter med å få til flere trekk i laget foreløpig Florø, men har flyttet spillet vesentlig høyere nå enn i åpningen. Det blir trykket veldig langt tilbake av Strømmen. Her er det ballsentralen Naustdal. Tar med seg Gjermundstad. Så er det Husa som header inn i Strømmens boks. Og så skyttes det rett på keeper Bolstad fra Laurent, dansk prøvespiller. Viser seg fram for Florø i dag. Det er jo tida for prøvespill vi er inne i nå. Strømmen har sin prøvespiller i Bjørkjær, mens Florø har høyrebekken Jusak. Og i tillegg da Vebjørn Høynes fra Eid, som viser seg frem i midtbanerollen. Og så er det da Laurent, som da spiller på høyre kanten. Er en spiller som kan spille på begge kantene, Laurent. Og skal sannsynligvis spille andre omgangen på den venstre kanten. Her er Storvik som skal skyte langt ut for Florø. Vinner Husa den duellen med Bjørkjær. Det handler vel aller mest om fysisk forskjell.
Jar som tar med seg Petter Mathias Olsen som flott tar med seg Bjørkskjær igjen. Vestaten prøver å kombinere. Solum som ikke finner noen alternativer framover banen, tvinges bakover. Strømmen som styrer spillet igjen nå, ut mot Bjørkskjær. Velger å gå inn i banen i stedet for å angripe framover. Blir da stoppet, pådrar seg til slutt et frispark der. Frispark til Strømmen, det var ikke alle Florø-spillere enige i. Slås det tidlig mot Trøen fra Lange. Trøen får tatt ned ballen, prøver å finne spissmaker Solum, men det ble litt upresist. Stod litt på feil bein der også Solum, så det kunne kanskje ha gjort litt mer for å vinne den ballen han også. Vestaten setter inn presset på Naustdal, men unggutten kommer seg i første omgang unna. Her er Badou som vinner tilbake for Florø. Blir holdt litt av Blårø, men beholder ballen. Naustdal, nummer 21, midt på sentral midtbane hos Florø. Bare 17 år, født i 2000. Lokal gutt som har signert proffkontrakt. Kan fort bli fulgt av flere klubber etter hvert. Torje Naustdal. Det var også en god kamp mot Lillestrøm for et par uker siden i Gjelleskåhallen. Ikke kommet så mye til sin rett foreløpig her i dag. Her er det Strømmen som har styrt det meste. Det gjør det fortsatt. Bjørkskjær og Olsen som har kombinert flott et par ganger tidligere. Her slås det fra Olsen til Trøen som avanserer inn. Og så er det nesten for Silnes. Men det var det ikke. Det var Blårud som hadde tatt turen inn i boksen. Silnes ventet bak duellen til Blårud. Men det ble bare et målspark, ikke scoring denne gangen. Her er det Florø som jakter sin første store mulighet i kampen. Vinner et innkast i hvert fall. Det er to prøvespillere på høyre sida til Florø i dag. Djosak som har ballen her og skal kaste. Overlater riktig nok det kastet til Christer Husa som har tatt turen over fra venstrebekken. Og det betyr at vi får et langt innkast. Det kommer der. Og der heddes det fra Djosak som kom høyest på den ballen, men ballen gikk for høyt til å skape noe trøbbel for Strømmen. Da kan Stian Bolstad sette i gang bakfra. Han ser som han velger den lange varianten. Flytter opp laget nå, gjestene, som også leder 1-0. Thank you.
Strømmen to lange som leter litt etter noen å kaste til, finner trøen der. Jar som prikker Olsen, han mister litt I mottaket, men han beholder allikevel ballen. Petter Mathis Olsen, så tråkker han på ballen, så det nesten ut som, men han har tydeligvis blitt felt. Han får I hvert fall et frispark. Mulig at det en forskjellelse som gjør at han tråkker på ballen og får problemer med å stå på beina. Halter litt også Petter Mathias Olsen. Gjorde en fin jobb I duellen I forkant. Så ut som han var I ferd med å miste ballen, men klarte å vinne den tilbake. Har jo et lavt tyngdepunkt og trenger ikke så lang tid på å komme seg I gang igjen, Olsen, når han først I gang. Svinges det inn. Den blir vel for lang. Og mer presis corneren til Emil Silnes, som sørget for at strømmen tok ledelsen. Selv om Florøs keeper må ta sin del av skylda for at det ble scoring, så var corneren fra Silnes god. Det Trøen vært flink til å plukke ned ballen I mellomrommet som møtende Trøen så langt. Kampens eneste målskårer. Det Florø som får et frispark. Hadde tenkt på en kort løsning, velger en lengre variant. Den stopper hos Bjørkkjær I første omgang. Så det Høynes som avanserer. Legger inn. Heddes unna fra Grøtelin. Så det Silnes som lur og vinner den. Mister først Trøen med ballen, men vinneren fint tilbake. Sterk prestasjon av en spissen I ubalanse. Kommer med mye folk strømmen, men innlegget fra to lange, det blir blokkert. Og Grøtelin bryter foran. Levert en god kamp forløpig Johannes Grøtelin, som kan du si, inne I som erstatter for Steinar Strømnes da, som solgt til Stabæk. Vil da Paul Steffen Andresen komme inn etter hvert I kampen også. Men jakter jo en stopper Strømmen. Espen Olsen har jo da sagt til Romerikes Blad at han gjerne kan tenke seg å se nærmere på LSKs 17-årige midtstopper Erik Tobias Sandberg. Han I Sogndal, Erik Tobias Sandberg, men han med Lillestrøms tropp som skal møte Sogndal litt senere I ettermiddag. Da det Florø med et frispark. Slås inn fra Husa. Så har det vært en offside I trekket etterpå. Så da lurer på klokka oppe I venstre hjørne, så viser den nedtelling og ikke stigning, sånn at det tida som igjen av den første omgangen, dere kan se der oppe. Vi ser også at strømmen da leder 1-0. Den skåringen kom I det tiende spilleminuttet, og den ble satt inn av Martin Trøen.
er det Jahr som slår langt, men der er Vegard Gjermundstad og Heder Unna for Florø. Selnes som utfordrer langs venstre kanten. Gjør det greit også Selnes. Slår et innlegg som til slutt havner i klippene til Jakob Storevik. Han slår tidlig gang mot Johannesen som vinner den duellen. Får ikke frispark mot seg heller, så kan Johannesen komme. Så er det Badou som pleier å utligne for Florø. Han gjør det ikke denne gangen. Det er en god jobb av prøvespiller Bekken Bjørkskjær som hindrer at Badou får en god mulighet til å utligne for Florø. Her er det Trøen. Nok en gang klarer han å vende opp med ballen og setter opp Petter Mathias Olsen. Han finner igjen Trøen og så legger, eller forsøker han å legge ut igjen til Olsen. Det var tendenser til godt samspill der mellom Trøen og Olsen. Kombinerte fint to ganger. Den tredje gangen ble det litt for upresist og derfor ingen målsjanse, men et nytt hjørnespark da for Strømmen. Det fjerde i kampen. Og et av dem har gitt scoring. Det er Silnes som igjen skal svinge inn med sin høyre fot. Den kommer der. Her heddes det igjen. Blir det blokkert, redda på streken. Og så blir det blåst frispark til Florø-spilleren. Var en god mulighet det også. Kan notere en ny målsjanse for Strømmen på hjørnespark også denne gangen, men redda på streken. Litt usikker på hvem som redda på streken, for den mannen han ligger akkurat for øyeblikket nede i målet til Florø. Kan vi se ut til at det er den venstre midtstopperen Simen Reksten Solheim. Nei, det var det ikke. Det var Husa som gjorde den jobben på målstreken. Og det hindret at Strømmen gikk opp til 2-0. Florø fortsatt ikke kommet til noen store muligheter. Var veldig nær for et par minutter siden. Her er det Olsen igjen som går inn i banen. Blir blokkert av Peter Åse. Kastes ut fra Storvik, men den bryter to lange. Får ballen litt for langt fra seg til å sette fart fremover. Er det i stedet Lorient som kan sette fart. Der er Johannes Grøtlin som har spilt en nærmest prikkfri kamp. Han falt i duellen med Patrick Johannesen. Florø holdt på å skape en veldig stor sjanse. Litt usikker på om det burde vært et frispark. Men det ble i hvert fall ikke blåst. Da er det Florø som får sitt første hjørnespark i kampen. Det er Husa som svinger inn, og så er det Blårud som header unna, svinges inn igjen. Går via bakhuet til Vegard Gjermundstad og ut til et målspark for Strømmen. Det er ikke
Stian Bolstad helt precis med høyrebeinet. Sikta ut mot to lange. Det ble et innkast. Kristian Jahr header den I sikkerhet. Og så det Trøn Olsen. Kombinasjonen igjen for strømmen. Ser ut som de begynner å finne ut av hverandre. Var jo på lån siste halvdel av 2017-sesongen. Også Petter Mathias Olsen. Har I større grad startet for, for strømmen da I treningskampene så langt. Og tiltenkt en mer spillende rolle da I 2018. Det Bjørkjær og Olsen. Får Olsen muligheten, skyter, men den går I hvert fall et par etasjer for høyt. Har jo et godt skuddbein Peter Mathias Olsen. Har fått streng beskjed av Espen Olsen, treneren, om å bruke det. Det Husa som kaster inn for Florø. Klarerer Hjelmundstad unna. Kommer på hodet til Grøtlin. Naustdal der nede og henter ball. Kommer ikke videre Florø og tvinges til å få et langt lang passning fra Sorvik. Den god, treffer hodet til Husa og han finner nesten Badou. Skytte Badou, og det var ikke veldig nært målet, men hvis man ikke skyter, får man jo heller ikke scoring. Her det Sverre Bjørkjær som viser seg fram. Har vært noen sesonger I Haugesund. Har vel fortsatt kontrakt også med Haugesund, men det kan hende han blir strømmenspiller I løpet av tida fram til overgangsvinduet stenger. De har som slår mot Bjørkjær. Petter Mathias Olsen sikter mot Silnes, men den havner inne hos keeper.
Martin Trøen som har skåret kampens eneste mål. Han jo godt kjent både I Sognehallen her vi nå, og her kampen spilles. Spilte jo for Sogndal et par sesonger, Eidsvoll-gutten. Og med Florø det Badou igjen, og Badou han utligner som han pleier å gjøre for Florø. Og det blir 1-1, bare noen små minutter før pause. Et godt innlegg som venstrekanten Badou setter kontant mot mål. Den går via handskene til Stian Bolstad til 1-1. Det altså tredje kampen på rad, da, at senegaleseren på venstrekanten til Florø utligner en 1-0-ledelse for motstanderen. Her det Trøen. Nok en gang kommer seg ut av en trang situasjon med ballen I behold, så det Olsen. Han ble stoppet av Husa. Blir det et nytt hjørnespark for Strømmen. Har jo skapt de to klareste målsjansene sine på nettopp hjørnespark Strømmen. Det vel da nok en gang Silnes som skal svinge den inn. Strømmen spiller først på den nå, så det Heddeste ned, og så skårer Strømmen igjen på hjørnespark. Og det denne gangen I hvert fall da Johannes Grøtlin. Nå meldte Johannes Grøtlin på 1-0-skåringa. Det jo mørke I lyggen både Grøtlin og Trøen. Men denne gangen tror jeg det var Johannes Grøtlin som da sender Strømmen tilbake I ledelsen. Det var jo noe som het tre cornere ei straffe. I den tida da jeg vokste opp I hvert fall. Her har tre cornere blitt til to mål for Strømmen I Sognehallen. Det var litt klabb og babb I feltet før skåringen satt. Og der blåser kampens dommer Erlend Lerheim av de første 45 minuttene. Og det gjør han på stillingen Florø 1, Strømmen 2. Og det da Strømmens målskårer på det første målet, Martin Trøen. På det andre det satte Johannes Grøtlin inn rett før pause. Og så var da Badou, mannen som utlignet for Florø. Bare minuttet før Grøtlin satte inn 2-1-skåringen. Og da tar vi en pause her fra Sognehallen. Det samme gjør laget når vi tilbake om cirka 15 minutter for å ta fatt på de siste 45 minuttene.
Da vi tilbake her fra Sognehall, hvor Florø møter strømmen, og hvor gjestene fra Romerike leder 2-1 til pause. Vi skal kjapt gå gjennom lagene etter hvert her. Det har blitt gjort noen endringer på begge mannskap. Vi ser på topp for strømmen er Sebastian Pedersen kommet inn. Han har erstattet den ene målskåreren til strømmen, Martin Trøen. Så har strømmen også gjort ett bytte til. Prøvespiller Sverre Bjørkkjær, som spilte på høyrebekken i første omgang. Han erstattet av Simen Melby på høyresiden i forsvaret. Her er det Peter også for Florø. Ta med støtte før vi ser litt nærmere på Florøs mannskap. En av innbyttere til Florø legger innlegg der. Det er nummer 4, Dino Dimerovic. Nå ser vi også at Stefan Åse, spiller nummer 14, har kommet inn. Det betyr at vi har to blad. Åse, to tvillingene, Peter og Stefan. Det er corner for Florø. Den er det Husa som slår inn. Ser vi også at Robert Kling spiller nummer 9. Han har tatt plass i midtforsvaret til Det har han vel sannsynligvis ikke, men han lå bak på hjørnesparket. Er nå på vei litt høyere, han ligger høyere i banen. Nummer 9, Robert Kling. Han har tidligere også spilt for FK Haugesund, men er nå her for å vise seg fram i Florø. Skal det kastes langt igjen, og da er det Christer Husa. Kaster helt inn til målet. Hedesunde av Christian Jahr. Der har Peter Åse vært i offside. Ser som Robert Kling ligger sentralt på midten, mens Stefan Åse har overtatt den venstre indre løperrollen. Betyr at det er Torjen Austdal og prøvespiller Vebjørn Høynes som har gått ut for Florø. Ser vi også at prøvespiller Laurent, den danske prøvespilleren, han har lagt seg over på venstre kanten, spilte på høyre kanten i første omgang. Har jo da Dino Dimerovic overtatt høyre kantrollen. Ryddes unna fra Simen Melby. Har planlagt på forhånd at Simen Melby skulle overta for Sverre Bjørkkjær, som er FK Haugesund sin eiendom, men som kan bli strømmen spiller hvis både han er fornøyd med strømmen og strømmen er fornøyd med han. Det vil sikkert avklart de nærmeste dagene hva som skjer der. Er det Olsen som kombinerer med Melby? En som allerede er på lån er jo da Peter Mathias Olsen. Det er også innbytteren i andre omgang, Sebastian Pedersen. Har jo da kommet til strømmen på utlån fra Strømsgodset. Det er Strømsgodsets eiendom, men Strømsgodset-spilleren det var Sebastian Pedersen bare i noen minutter etter at han kom fra Stabæk til Drammen.
Er det Grøtlin som rydder greit opp. Og så får vel Solum en kraftig dytt i ryggen av Gjermundstad. Da blir det et helt korrekt frispark til gjestene, som leder 2-1. Tok ledelsen 1-0 ganske tidlig i kampen, rundt 10 minutter spilt. Og så utlignet Badou, sånn som han pleier å gjøre for Florø denne vinteren. For tredje gang på rad at Badou utligner til 1-1 for Florø, men det gikk bare et minutt før Strømmen var tilbake i ledelsen. Der er det Tor Lange som gir en et noe unødvendig hjørnespark. Hadde vel tenkt å spille den tilbake igjen til Bolstad. Da er det Petter Åse som legger en et flatt hjørnespark. Skyter Lorient. Her er det Åse igjen. Det er ingen i blått som kommer på den. Kan i stedet Strømmen sette fart. Solum får hadde ikke kontroll på den ballen veldig lenge. Er det i stedet Åse som svinger inn med høyre. Blokkeres. Nå er det Florø som har et visst trykk her i Sognehallen. Det var stort sett Strømmen som hadde det trykket i første omgang. Silnes tar med seg Pedersen. Får aldri kontroll den unge spissen. Det er Vestvatten som vinner et innkast. Tor Lange og Vestvatten kombinerer. Der får Sebastian Pedersen et frispark. Olsen som slår igjennom Tor Lange, som prøver å finne medspillet på motsatt, men Solum nådde aldri fram til den ballen. Ellers så var det et godt framspill fra Petter Mathias Olsen til Lange. For så vidt ikke dårlig gjort av Lange heller, men det ble litt for upresist til at Solum kunne rekke fram og sette inn 3-1. Det er Solum som setter opp Olsen igjen. Olsen går som ofte inn i banen. Tar med seg Silnes, får tilbake ballen, skyter rett på Jakob Storevik. Frenderup, som er Florøs danske keeper, og som den som vanligvis står, han hviler denne helgen. Spilte forrige helg mot Sogndal. Kommer Emil Silnes. Velger også å gå inn i banen. Olsen igjen vinner, beholder ballen, og da blir den for det. Så skyter Sebastian Pedersen, sklir litt av foten det skuddet. Derfor så går det utenfor. Det var nok en gang en god inngrip, en god prestasjon av Petter Mathias Olsen. Ville jo fått et soleklart frispark der hvis ikke Pedersen hadde vunnet ballen. Skal det byttes hos Florø. Det er sannsynligvis Kadu Aton som står klar. Det er det. Og han kommer inn for prøvespilleren, den danske sådan, Lorent. Har vel ikke vist enorme ting, Lorent.
får vi se hva Kadu Aton kan få til. Solum blir et enkelt bytte for sterke Gjermundstad der. Kapteinen til Florø. Den duellen vinner Magnus Solum. Setter opp Silnes, men den ballen over linja. Og blir et innkast for vertene Florø. Skjønt, selv om Florø er verter og hjemmelag i kampen, så er det, tar det 2,5 timer å kjøre til Florø, eller fra Florø til Sogndal. Så har for øyeblikket ingen bane Florø som de får trent ordentlig på, som er av full størrelse. Da passer det greit å ha en nabo som har en fin hall. Han kan i hvert fall spille kampene her. Da har vi den sprette, får allikevel kontroll på den etter hvert Vestvatten. Kan i stedet Stefan Aase komme for Florø. Har med seg Dimerovic. Han stoppes av Lange. Fortsatt 2-1 til gjestene Strømmen. Med seg Storevik. Skytes det godt på utsida. Sebastian Pedersen, bror av mer kjente Markus. Lange, som prøver å finne medspiller inne i feltet, men blir blokkert unna av Vegard Gjermundstad. Strømmen vinner et innkast, høyt oppe i banen. Hvor Lange med ballen. Vinner tilbake ballen der. Olsen. Hvor Lange. Får litt langt touch, men har ikke gitt seg. Kling får slått den unna for Florø. Peter Aase til bror Stefan. Så er det god plass for Kadu Aton. Så blir det et skudd som treffer godt opp på klatreveggen bak målet. Mannen som fyrte av det skuddet, det var Kling. Det var upresist fra Stian Bolstad. Hadde en sånn i første omgang også, Stian Bolstad. Rett ut til innkast. Drøy halvtime igjen her i Sognehallen, hvor Strømmen
leder 2-1. Det Florø som har ball. Nå ser vi også at Eirik Høydahl har kommet inn på høyrebakken. Han har overtatt for prøvespiller Jusak, som spiller for Stryd, men viser seg fram i Florø. Er det Kling som spiller tilbake til Storevik? Han får dårlig tid, og det ender med et det er nærmest en klarering ut og over sidelinja. Kampens andre målskårer, Johannes Grøtlin, tar med seg stopperpartner Jar. Skåret jo ledemålet Johannes Grøtlin. Begge skåringene til Strømmen på hjørnespark. Der er det Sebastian Pedersen som får en skuddmulighet på innlegget fra Lange. Der er det Lange igjen som er ballfører. Han spiller mot Silnes som drar av mann. Blir felt, og der er det vel et soleklart straffespark. En fin vending av Silnes, og så er det vel kapteinen selv, Gjermundstad, som ikke henger helt med i svingene der. Og da ender det med et straffespark. Og det var det ikke veldig mange protester imot. Ser også ut da som det er Sebastian Pedersen som skal få muligheten fra 11 meters merke. Får vi se Pedersen. Klar der, og han setter den i mål. Det gjør han bak keeperen som har kommet inn for Florø. Det er Hayden Brown, en britisk prøvespiller som har overtatt for Jakob Storevik. Skjedde nå nettopp. Da leder Strømmen 3-1 i Sognehallen. Slås det mot Solum. Får ikke helt kontroll der, Solum. Sliter litt med å holde på ballen, Magnus Solum. Banker i gresset på, utenfor bildet. Er åpenbart ikke fornøyd med egen prestasjon. Og spilt spiss i hele matchen. Og hans to spisskolleger, Martin Trøen i den første omgangen og Sebastian Pedersen, og da på straffespark i den andre, har skåret hvert sitt mål for Strømmen. Her er det Blårud som bryter den. Setter inn et greit press Strømmen. Nå er det Pedersen og Olsen som i fellesskap stresser oppspillsfasen til Florø. Da er det Blårud. Prøver å ta med seg en inn i banen, men der var det ingen Mathias Blårud.
Det var bare en I blått, og da det Florø som kan komme. Det Peter også, han får den bak seg, treffer herren. Det Dimerovic, svinger den inn. Ja, mot Aton. Ender med et hjørnespark for Florø. Svinges inn. En godt slått. Vokses unna fra Bolstad, men Florø beholder ballen. Ropes på straffe. Så vel ikke ut som det var det. Blir liggende inne i feltet der også, men... Reiser seg nok snart opp. Lett haltende. Nummer 29, Torbjørn Aabrekk, som overtatt på topp for Patrick Johannessen, som spilte I den første omgangen. Vinner Sildnes tilbake den ballen. Leiter etter en lagkamerat. Fant vel for så vidt også Sebastian Pedersen. Men hadde han mottatt den ballen, så tror jeg det ville blitt vinket for offside. I stedet satsa Pedersen på at skuddet skulle gå inn mellom stengene og hoppe over ballen. Der vinner Pedersen ballen. Med god hjelp fra Vestfaten. Så skytes det, og så redder... Den nyankomne keeperen Hayden Brown slår den til hjørnespark for Strømmen. Og Solum som fyrte av for gjestene der. Silnes som skal ta hjørnesparket igjen. To av hjørnesparket hans har endt I skåring. Riktig nok var ikke den ene direkte avslutning fra hans legg, men endte med det. I tillegg det tredje målet på straffe. Det skaffet Silnes ved å bli felt. En god dribling der som Gjermundstad I Florø-forsvaret ikke hang med på, og ble tvunget til å felle Strømmens kantspiller. Det tre dødballskåringer da for Strømmen. Brown som klarer langt. Det feilberegnet Grøtlin litt grann. Det Simen Melby som kommer inn fra høyrebekken og rydder opp. Sildnes på farten igjen. God kamp så langt Emil Sildnes. Ta med seg Vestfaten. Svinges inn mot Pedersen. Han styrer den rett på utsida. Innlegget fra Thor Lange. En godt innlegg og en brukbar avslutning fra Pedersen. Det Strømmen som har skapt klart mest. Liten tvil om det. Da det Strømmen som skal gjøre et bytte, og det Paul Steffen Andresen og Jake Martin som kommer inn. Og så det Johannes Grøtlien og
Emil Silnes som går ut. Jake Martin tar da plassen til Silnes på venstre kant, mens Paul Steffen Andresen går inn I midtstopperposisjon for Johannes Grøtlid, som har skåret mål og spilt en god kamp han I midtforsvaret. Det ser ut som et frispark til Strømmen, ble ikke blåst. Det da de første minuttene til de første minuttene til Paul Steffen Andresen I 2018. Han skal få de siste drøye 20 minuttene. Strømmen som fortsetter å styre hendelsene I Sognehallen. Det har vært noen hakk bedre enn divisjonskollega Florø så langt I kampen. Men Florø har fortsatt muligheter. Har jo mange forfall I troppen sin. For så vidt begge lag, men kanskje aller mest Florø da, som mangler 7 spillere. Som ute med skade. Og det selvfølgelig ikke gunstig, selv på denne tida av året. Det Stefan Aase som tar med seg Kling. Så det Reksten Solheim som leiter etter Aton I bakrom. Blir det et målspark. Det tar Stian Bolstad seg av. Ja, tar han. Har I hvert fall trua på Blårud. Spiller han opp feilvendt på egen 16. Røker på et par varianter mot Lillestrøm på litt dristig passningsspill på egen banehalvdel Strømmen. Har funka vesentlig bedre mot Florø. Martin som jager ball. Dimerovic som tar med seg Kling. Så I bakrom til Åbrek. Den leser Stian Bolstad greit for Strømmen og klarer ut til et innkast.
Her Florø som får et frispark. Kan flytte opp laget. Dimerović inn i banen. Ender med en liten misforståelse og en ball utover dørlinja. Mye stillingskrig i kampen for øyeblikket. Strømmen er ganske komfortable med å lede 3-1 på bortebane, mens Florø ikke for øyeblikket ser ut til å ha egenskapen til å komme tilbake, men det snur fort i fotball. Fikk jo et utligningsmål litt ut av ingenting på slutten av den første omgangen. Men fikk en i trynet med en gang, rett før pause. Og da har de ikke klart å komme tilbake en gang til. I stedet strømmen som har økt til 3-1 på straffespark i den andre omgangen. Jake Martin som vinner den ballen. Solum håper på en mulighet. Har jo hatt et skudd som keeperen redda for ikke så lenge siden, men ingen scoring på Solum i dag. Dimerović og Høydal som triller litt ball på høyre sida. Hermundstad tar med seg kling for tredje gang på rad. Leiter etter høl å komme seg gjennom. Finner dem ikke. Her er det Reksten Solheim som sikter mot Åbrek, men blir stoppet av Simen Melby. Strømmen har akkurat for øyeblikket veldig god kontroll. Stefan Aase tar med seg broder Peter, men han får ikke den med seg veldig langt. Og så bryster to lange den tilbake til Stian Bolstad. Setter kjapt i gang. Og det var en misforståelse mellom Melby og Olsen. Det gir Aton en mulighet, men ble litt for ivrig der. Melby skulle løpe rundt Olsen, så det til. Det så ikke Olsen, og da la han ballen tilbake der det ikke var noen. Er det Kling som finner Høydal? Så ender det med et innkast, er det vel. Og så skal det komme et nytt bytte hos Florø. Det er Husa som går ut. Og så ser det faktisk ut til at det er Jusinak som kommer inn igjen. Ja vel, hvis det ikke er noen som har
fått drakta til Jussi Nack, så det da prøvespilleren som inne på banen igjen. Det var jo også en variant. Da kan det jo fort være en skade da på Husa muligens, som grunnen til det. Så det ikke spesielt vanlig at spillere kommer inn igjen på banen etter å ha blitt byttet ut. Har vi en innkastsorgie nede i hjørnet her. Kommer seg liksom ikke ut av det hjørnet her nå, Florø. Strømmen lever greit med det. Det Stefan Aase som skyter en halvmeter over målet. Skal det gjøres bytter på Strømmens lag. Er det Even Habberstad som skal få spille noen minutter, noen sluttminutter her. Kommer inn for Øystein Vestvatn. Da bytter Petter Mathias Olsen over til venstre kant, Habberstad på høyre og Jake Martin ned på inn på sentral midtbane sammen med Blårud. Ja, der kommer Dimerovic, så får du en god mulighet av Dimerovic, drar av mann, får ikke avsluttet, det får derimot Peter Aase, men hans avslutning er alt for dårlig til å overliste sist Stian Bolstad, som har en grei jobb med å redde det relativt løse avslutningen. Der kommer Sebastian Pedersen, prøver å snike seg på blindsida av Reksten Solheim. Men, han fikk heada inn til Hayden Brown. Andresen header til stoppekollega Jahr. Seg litt i bakre leddet til Florø. Holder på å rote det til der Stefan Aase, men kommer seg ut av det. Er det Høydal som avanserer på høyre sida. Slår inn mot Åbrek som avslutter, men godt på utsida av målet. Frispark for Tor Lange. Tar litt tid å få tatt det. Har dødd litt ut intensiteten i oppgjøret etter at Strømmen tok ledelsen 3-1. Så har Strømmen slått litt av sin gass, mens Florø ikke har evnet å bryte ned et relativt godt organisert Strømmen-lag. Men det skal ikke mer enn en scoring til, og en dårlig passning fra Stian Bolstad. Så kunne det stått 3-2, og da hadde det vært game on. Og vi hadde vært sikret en mer spennende avslutning. Er det
Solum som avanserer med ball, tar med seg Habberstad, innbytteren. Han sikter mot Thor Lange. Dimerovic. Stefan Aase holder på å rote det til enda en gang, men han får nok en gang med seg ballen da. Slår mot Høydal, som kan få til et innlegg. Gjør det, går veldig høyt det innlegget. Blokkeres skuddet fra Peter Aase. Her er det Reksten Solheim. Tar med seg Aton. Her er det Jusinak. Reksten Solheim inn i feltet igjen. Der er Dimerovic, men han er jo nesten nødt til å tape duellen med Paul Steffen Andresen, som vel er i hvert fall et huet høyere. Begynner å nærme oss slutten av treningskampen her i Sognehallen, hvor Strømmen leder 3-1 over divisjonskollega Florø. I tilfelle blir den første seieren til Strømmen i oppkjøringen så langt. Så vil det bli det første tapet til Florø, som hverken har tapt for Lillestrøm eller Sogndal. Men så da ligger han til å tape for Strømmen. Strømmen på sin side har tapt begge sine to første treningskamper og har både skåret sine første mål for året og ser da også ut til å vinne sin første kamp i 2018. Det har vært en solid prestasjon fra Strømmen. Der Stefan Aase, der er du vel i overkant tøff med Sebastian Pedersen. Dommer Erlend Lerheim velger vel å la det passere uten kort, men han har i hvert fall blåst et frispark til den innlånte spissen til Strømmen. Thor Lange som tar med seg Paul Steffen Andresen. Har god tid nå, Strømmen. Skal bare ro i land denne turen. Det er Strømmen lagets sosiale tur i oppkjøringen til 2018-sesongen, dette her. Kom opp med buss fra Romerike i går. Reiser ikke hjem før i morgen. Tar da turen over fjellet tilbake for en ny treningsuke. Før de da møter Stabæk førstkommende torsdag, 1. februar. Også det er en kamp som sendes på Amedias treningskamp og kanal. Og da også tilgjengelig for abonnentene til både Romerikes Blad, rb.no og Firda-posten. Her er Strømmen som kombinerer og spiller seg fint opp langs høyresiden. Her er det Habberstad som skal legge inn, men den blir blokkert av Gjermundstad, som samtidig pådrar seg en trøkk. Fikk du en liten strekk-variant av Gjermundstad på den klareringen der. Kunne nesten se sånn ut. Halte litt kapteinen til Florø. Er det noe Florø ikke trenger, så er det en ny mann på skadelista. 7 mann sto på den før dagens kamp. Ja, ser ut som Gjermundstad sliter med å komme i gang.
på slutten av kampen, tidlig I sesongen, kan det være at strammet til litt I muskulaturen der, når han klarerte unna innlegget til strømmen. Da vi på overtid her I Sognehallen, og tviler vel på at dommeren har lagt til all verdens av tid. Og da går det mot Strømmens første seier I 2018, og mot Florøs første tap. Og det da Martin Trøen som ga Strømmen ledelsen. Vi ser, ta med oss denne. Petter Mathias Olsen prøver skytte. Går litt for høyt og litt for langt til siden den fra Olsen. Han har da skåret tre mål Strømmen. Martin Trøen som sagt skåret det første. Så utlignet Badou minuttet før pause for Florø. Men det gikk ikke mange sekundene før Strømmen på sin andre corner da. For oss et andre kornemål. Det var Johannes Grøtlin som satte inn 2-1 på overtid av den første omgangen. Før Emil Silnes skaffet et straffespark for strømmen omtrent midtveis I denne andre omgangen. Og det var det Sebastian Pedersen som fikk æren av å ekspedere I nettet. Og det vel... Kort oppsummert en ganske fortjent seier til strømmen. Har skapt klart mest her I Sognehallen denne lørdagen. Florø har hatt et par muligheter utenom sin ene scoring. Og strømmen har da totalt sett skapt noe mer. Og der blir det et frispark til Florø. Det fortsatt mulig å rekke en redusering. Litt avhengig av hvor mye tid dommer Lerheim har lagt til. Da skal da spilles en kamp mellom Sogndal og LSK. Her I Sognehallen nå klokka 16:00. Det dessverre en kamp som vi på rb.no ikke har noen... rettigheter til å vise, men den vil være mulig å følge I vårt live-studio, hvor vi vil tekstoppdatere det som skjer her I Sognehallen I det oppgjøret. Florø jakter fortsatt en redusering. Peter Åse. Den ender inn hos Stian Bolstad, som også klarer å holde seg innenfor eget felt. Og da det vel kun snakk om sekunder igjen, vil jeg tro, før Erlend Lerheim blåser av oppgjøret, og strømmen har vunnet 3-1. Skåringer, bare for å gjenta det, Martin Trøen, Johannes Grøtlin og Sebastian Pedersen, målskårer for Florø. Det var Badou, og da ender det med 3-1 til strømmen, som vil da sannsynligvis få en hyggelig kveld I Sogndal, og en fin tur over fjellet til strømmen I morgen. Vi takker for at du så på sendingen på Firdaposten og rb.no, og så ønsker vi dere tilbake ved en senere anledning. For strømmens del så det da altså ny kamp allerede torsdag kommende uke mot Stabæk. Den kan du også se på rb.no.